Trine, og i dag skal jeg lære dere å tegne en påskekylling ved hjelp av enkle former. Så vi begynner med en runding som skal være hodet. Deretter lager vi en dråpeform, cirka sånn. Og en strek under for å vise hvor bakken kommer. Så lager vi to bladformer, sånn. Og en som går rett over, sånn. Og så lager vi en runding her nede. Og en strek ned. Og så lager vi en strek ned der. Det skal bli føttene. Og så skal denne lille påskeharen få lov til å holde en kurv. Og den skal vi plassere cirka her. Da lager vi en runding til. Sånn her. Og så en strek ned sånn som dette, så da vet vi hvor armen kommer. Og så vil jeg at min påskekylling skal få en sløyfe. Så da gjør jeg rett og slett sånn. Jeg lager en kryss og trekant. Og så langs ved her lager jeg en bue. Og det skal vise hvilken retning fjeset til kaninen går. Så skal vi begynne å legge inn detaljer. Da begynner jeg med ryggen til kaninen. Den kan få lov å være litt rettere enn dråpeformen, sånn som det. Og så kommer beina her, og da gjør jeg sånn som dette, følger den ned, og runder den av. Og så kan du godt lage en liten strek der for tærene. Denne streken her, den skal bli armen, så da følger vi den først ned. Og så gjør vi en sånn liten ting her, og opp igjen. Og på denne siden her, så lager du bare en runding. Nå skal vi lage kurven, som skal være fullt med egg. Da lager vi først bare en strek midt på her, for dette er hankene kaninen holder i. Så gjør jeg min runding litt lengre ned, og så lager jeg en bue, sånn som det her. Og så, for å vise hvor eggene kommer til å være, så lager jeg bare noen par rundinger. Sånn. Og så lager jeg noen streker her, for å vise at korgen er lagd ut av strå. Og så var det fjeset. Da putter jeg en liten ved her, som blir kaninens nese, og så et øye her, og det neste, det kommer ikke rett over på den siden, det kommer litt lengre inn, sånn som det. Så, midt i sløyfen, putter jeg en runding, gjør opp sånn, litt inn, opp sånn, og litt inn, og så to streker ned, som får en liten hakk. Og så gjør jeg sånn for å vise at det er inni øret. Og det samme på andre siden. Nå ser du at det ene øret kommer foran det andre, så da slutter jeg av streken her. Så kan du velge selv om du vil ligge det på, men jeg ligger på en liten strek her som skal være øyenvipper. Og så prøver jeg å vise at det kommer en arm ut, cirka der. Og så inn her, for kaninen sin mage går jo ikke langt, langt, langt utover. Så da viser jeg det med brystet går inn der. Og en bue her som viser at armen slutter. Så skal jeg bare legge til den andre foten. Sånn. Og selvfølgelig halen. Og da er vi klar for å tusje. Så da følger du egentlig streken du har laget.
Hvis det er noe du ikke helt er fornøyd med, så er dette tiden for å endre det. Nå ser jeg at jeg vil flytte litt på øret, det er øret som var bak. Jeg vil flytte det litt frem. Så da skisser jeg bare enkelt over, og så følger jeg den nye streken i stedet for. Nå ligger det til litt sånn detaljer som viser at det er litt myk pels. Det kan man gjøre hvor man vil. Også labbene. Her også får du en liten strek for å vise tærne, eller fingrene heter det vel. Og huden på korgen. Der. Og så er det korgen. Og eggene. Egg er jo ikke helt runde, så selv om du bruker en runding til å vise hvor det skal være, så kan det være lurt å gi det en liten sånn tupp. Så var det kaninen bak, armen og den buen, og ja. Også selvfølgelig værhår. Da var det på tide å viske ut alle hjelpestrekene, men la tusjen tørke bitte litt før du gjør det. Da er jeg klar til å tusje, men på denne kaninen har jeg tenkt å ha så mange farger at jeg vil være sikker på at jeg har valgt de riktige fargene. Da tar jeg en bit av samme type ark, og så tegner jeg rett og slett opp en fargeprøve. Da tar jeg en og en tusj. Sånn. Da har jeg full kontroll på hvilke farger jeg vil bruke og hvordan de ser ut. Så da begynner jeg med å farge pelsen til kaninen. Det kan være lurt å tegne ytterst før du farger inn, så slipper du å komme utenfor linjen. Jeg etterlater brystet uten farge, for jeg vil at fremparten av kaninen skal være hvit. Kaninen har jo alle farger på pelsen, så her kan du velge helt selv hvilken farge du vil ha.
så vil jeg skygge pelsen litt. Så da gjør jeg sånn som dette. Jeg tenker at her oppe er lyset, så da kommer skyggen under ting. Og nederst på hodet. Nederst på kroppene. Sånn. Og så noen rosa skinn. Da er kaninen ferdig, og da var det resten. Da kan man absolutt ikke bruke samme farger som meg. Bare bruk fantasien din og bestem hva du vil ha. Nå får alle påskeeggene hver sin farge. Sånn. Nå skal jeg legge til litt skinn. Hvis du har en hvit penn, så kan du bruke det på tusj. Hvis du har hvit maling, så kan du bruke det oppå. Og jeg bruker da hvit penn. Da bruker jeg det øverst på sløyfen. Det kan være ganske fint. Og litt på eggene. Du ser det ikke så godt, men det blir veldig fint. Sånn. Da vil jeg finne en farge til. Sånn. Da ligger jeg til litt gress unna. Det kan du bare gjøre ved å... Trenger ikke... Det er ikke så stort. Du bare tar det rett unna. Så får du følelsen av at denne påskeharen står på et gress. Så enkelt var det. Nå har du med hjelp av enkle former bygget en kjempesøt påskeharen.